da er treninga i gang. Det blir tur til Femundsmarka i juni en gang, tenker jeg. Og jeg har lest meg opp litt på Femundsmarka. Der skal det være furuskog. Nå er jeg på vei opp i skauen på Tærukampen for å se om jeg finner furuskog. Jeg har kikket litt på noen bilder og sånn, så jeg tror jeg skal klare å finne et furutre. Det gjør jeg selvsagt da for at det skal være så realistisk trening som mulig. Jeg sjekket også når sola går ned på, i Femundsmarka. Det jeg kanskje ikke tenkte på var at det nå er mars, og turen er i juni. Derfor så har jeg kanskje foregnet meg litt. Det begynner å bli sånn småmørkt. Men vi skal ta en tur oppover, så får vi se hva vi finner. Da har jeg finnet et høl i skogen. Det er vel det de antakeligvis kaller et sti eller noe. Det er fryktelig mørkt oppover der, så jeg tenker jeg sender bikkja først. For å luke ut eventuelle fiender oppover der. Vær så god. Kan du se om det er noe dyr oppi der? Skogen. Det som jeg må gå selv først. Da prøver jeg. Det har gått i en evighet for å komme oppover på toppen av Tærukampen. Jeg har ikke sett et eneste furutre så langt. Men vi ser jo spor av gammel bebyggelse her. Dette er vel antageligvis en gammel husmannsplass. Relativt fallferdig, men det er vel de fleste husmannsplasser vi er vel tro. Vi får prøve å gå litt videre, se om vi kanskje støter på et furutre eller to oppi her. Vi prøver oss litt til. Her har vi kommet til noe merkelige greier. Stien går mellom noen trær, og det ligger noen nedfall og noen greier oppi her. Jeg vet ikke helt om dette her er trygt. Ser litt trangt ut. Hvis vi går forsiktig, så kanskje vi unngår å skade oss på noen måte. Det er bare trangt. Her var det ikke mye bakkeklaring under denne trestammen. Vi får se hvordan det går. Ja, vi kom oss nå gjennom. Det var jo ufint her da, det må jeg si. Det var tungt å gå her, og selv om jeg har studert Femundsmarka inngående, så stemmer ikke temperaturene for juni, stemmer ikke overens for mars. Sånn at bekledningen i dag, den passer heller dårlig, vil jeg si. Han her, Sniff, han har jo pels, så han klarer seg vel fint, men jeg har ikke fulgt så mye og godt utviklet pels som han har. Derfor så lurer jeg rett og slett på om vi kaster inn håndkle for i dag. Velger å prøve oss i morgen kanskje allerede. Hvor vi kanskje har litt mer sollys. Det er meldt bra vær i morgen, det har jeg sjekket. Og det er for i morgen, i mars. Da prøver vi oss da. Takk for nå.